klar. Så tar vi tida og er det samme som tar 1 minutt og 15 sekunder. Og der spesialen i gang. Han har 10 minutter til siste rekord. Vi gikk over og gjør på hva tiden er. Ja, 1 minutter. Ja. Thanks for coming in, Esteban. Thanks for coming. Thank you.